Det norske MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Vi driver nå med MMA i et år eller annet. Jeg har ikke alle dukker, altså. Jeg har ikke alle fakta på han. Men i blått hjørne, minus 77 kilo, han veier inn på 76,8. Da går det mot Rasmus Lundstad! Han har drevet med kickboxing MMA i cirka 5 måneder. Veide inn på 76,7 kilo. Ta godt imot Andreas Trygseth! Thank you.
starte. Ja, doktor, du går stoppe. Ja, ja, ja.
Rasmus